kjørt traktor på kunstgressanlegget vårt, som for øvrig er nytt av året. Det er en jobb som jeg tar 1-2 ganger i uka. Kjører 4-6 timer. Utover det så har jeg vært med i fotball som engasjert forelder i ca. 11-12 år. I Lunder, som er en forholdsvis nystartet klubb, så har jeg vært med fra starten av høsten 2007. Jeg har en sønn som er aktiv med på det som nå er juniorlaget vårt, og da har jeg blitt med som en følge av noe som startet med et foreldreengasjement. Rolf Henry er en kjernekar, veldig engasjert i alt han gjør. Jeg hjelper oss med å finne utstyr, hjelper oss med å skaffe treningskamper, finner opp happeninger, og han kan gjøre hva til. Hvis du må sove hos han for eksempel, så er det jo null problem med. Han er positiv og alltid med, flink oppmann og manager. Ja, Kjeilen, ja, det er vår alt mulig mann. Sånne typer, det er utrolig viktig for en klubb. Han bruker fryktelig mye tid på det. Vi kaller han jo bare Dom P, etter han i København. Så, og Kjeilen på en måte, han eier guttelaget, eller som det som er juniorlaget nå. Så, og for oss andre som driver og er trenere, så betyr det ekstremt mye å ha sånne folk rundt oss. Som bare frivillig driver, bruker så mye tid på banen, så mye tid med gutta, er på turer, ordner og alle matcher, terminmøter og sånne ting. Det er veldig viktig. Det er sånne som driver lokalfotball. Faen! Sitter i styret i klubben, har ansvar for hjemmesiden som vi har. Jeg fører også oversikt over medlemsregisteret vårt. Vi rundet akkurat 500 aktive spillere i klubben. Så da har jeg på vegne av klubben ansvar for å sende ut treningsavgifter, klubbmedlemskap og sørge for at spillerne er